det var faen altså. Ja, ja. Ja, ja. Se her. Ja, altså det er ikke verre enn at det er godt for noe. Nå er hun her til kiosken. Sjukmelde på tredje måned. Tåler ikke lite grann i kjø for hun ser svarte byen komme haglene inn i fjordet. Så nå er kapteinen jo bor her, skrevet seg hjemme. Nei, nede av Thailand eller Kina eller hva svarte det var. Hun ville ta over kioskdriften her. Meget positivt, synes de. Dette er meget oppegående innvandring. Det vil jeg absolutt kunne si. I dag. Nå vil jeg ta seier min igjen. Nå vil jeg ha dagens seier. Jeg bruker å ha en karbonade smørbrød. Dette her er da karbonade på thailandsk vis, eller hva det var hun kalte det. Se her, hvor elegant du. Omtrent ser du så hun rotet ihop julepynt i midten i maten her. Se. Og denne her karbonade, eller hva i faen? Det er som bare kjøskjern, altså. Men det er litt maritimt. Lite grann maritimt anlagt det er hun der i kjellet. Hun for her og spratt i sted. Det er bare så føtting i går, så trommestikket bort i øynene her. Hun er jævla tittføtte og litt sånn pottesvensk klippte, vet du. Hun er jævla effektiv. Skal vi se her. Faen, skal jeg... Er det ikke kniv eller ferne på gulvet? Hallo? Er det kniv og gaffel på ditt et faen? Jesus, falt ikke hun jeg døde her, altså! Ikke... Jeg eter med fingrene. Se, ha lite grann ketchup. Hva så svolt igjen oppi? Her litt ketchup på her. Ja, det er ketchup ditt da. Små flasker, vet du. Men det er små folk med disse kineser. Jeg har vel flasket... Hans størrelse, vi tror. Skal vi se, skal vi bruke disse jævlige tannpirkere hun har lagt med, altså? Vet dere, det er sikkert jævlige gliser mellom tennene i Japan, eller hva det var. Se. Jeg kan prøve denne her tannpirkere. Løy vi denne, da. Her, ja. Dette er ris. Ja. Og dette var faen ikke ketchup. Hæ? Gud, hjelper meg, altså. Her er det. Her er det glas. Dette var jævla sterkt, altså. Er ikke det ketchup du ikke styrer her? Å, du himmel og jævla. Jeg må drikke det. Må ja. Dette var noe svinemakt. Du, hvor sterkt det var. Hallo? Så, ja da, det var faen altså. Ja, ja! Ja, ja! Se her! Her, ja. Her er du deg. Her er du svinepelsene. Jeg ligger her borte nå. Der er der 10 mann oppe i en liten båt der. Så vidt han er opp for å være skorpinje. Tyskerne, vet dere, kommer hit. Et mål for å gjette. Det er å støvsuge havbåtene her. Det er for seid, og det er torsk, og det tar imot alt faen så de kan stoppe inn i kjeftet. Og så er det fulle disse støgge bobilene, da fulle med sånne her frysere greier, vet du. Så er det tjåkfulle med fisk, vet du. Pillråte hele ta fiskegreiene før jeg kom til hjem til Tyskland. Men, hei takk og pris. Det går så sent med disse forbannede bobilene, altså. Ja, ja, rolig nå. Der, ja. Inge her. Her, ja. Well, you don't speak Norwegian. You have to follow that man. Og hva er det? Ikke så forbannet det snart nå da, så du klasker det fra meg her. Så det, da er det vel. Skal vi se nå? Ja. Skal vi se her. Ja, du må bare flytte. Forbannet det tysk. Ja, det er bare å flytte. Når ikke du klarer å holde ruta, så må du til helvete være i vær. Du kan dra de ut bare og begynne å fiske opp all linje fiske du skal dra med de. Helvete styret! Ja, når ikke jeg klarer å holde deg ute, så får det bare være. Vet du, disse bobilene, det er så vittere hestekraft oppi. Altså, når saudinger går fra de opp gjennom stryen i fjellet, da må du jagge meg ta et hint, altså. Ja, ja, det er 4 timer til neste. La gå! Her er vi sent ute allerede. Hallo! Ja, da, det var faen altså. Ja, ja. Ja, da. Se her. Hallo, ja. Da blir det en 15 minutts lovpålagt pause her. Der en kan ta sin matbit og forskjellig. Dass finner de bakken her nede til høyre.
og kaffemaskinen midt, midt i bussa. Da er det kaffe på ene siden, og te på hin. Så te er en pappegger og noe... Eller vi er faen i hele maskinen. Det blir et forbannet søl utover alt. Jeg gidder ikke for... Hold haudet på og kvill dere. Dette er liksom høydepunktet på dagen, det. Få gløst over mørnet og glefse ned i en kjeve. Men se hva det er der ligger og dundrer med i dag da. Ja vel, her, slå sammen Volda og Ørsta. Ja, det skulle vel for faen vår det neste, altså. At de skal begynne å slå ihop Ørsta med Volda. Det har vært dobbelt så mange idioter her da. Og da har vi plutselig verdens største galne hus hvis du legger tak over inn i kommunen. Nei, vet ikke, altså. En skal... Nei, faen, nå kjenner jeg blodtrekt, altså. En volding skal ikke få fare rundt her og skryte på seg til... Åh, jeg er fra Ørsta, jeg plutselig. Åh, jeg er fra Ørsta, Ivar Åsen. Nei, takk og pris, du! Ser de her? Dine herre forepølser har hatt deg i veken oppe på samme kjeve. Det er bare å flytte inn rundt etter hvor du vil ha den. Ter den litt i bit. Da har du kjeve i mange dager. Det er spartitak! Se her nå. Der kommer der pinere en bil, ikke han? Hjerterota slo etter, du. Legg med blinklyset på her, ja. Der, ja, der, ja. Ha! Det var pinere Volding, nå får han. Ha! God jul, ja. Hallo? Ja, da, det var faen, altså. Ja, ja! Ja, ja! Se her! Ratata! Nydelig dag! Sola skiner! Altså, når du får svette byer til revt ut i dag, er det virkelig sommer, kjort og våt og god her. Skal vi se om det er noe postpjask? Her er noe styr. Hva i faen det er jeg trykt ned i her, da? I hel... Nei, faen, er det sånn valggreier nå igjen, da? Er ikke det hvert fjerde år dette styret der, da? Du ser... Nei, faen, altså! Altså, dette her styret her, dette her er lokalpolitikk. Altså, her skal du stemme på person, ikke parti. Er det ikke en jævla person i hei... Helvete, faen, altså! Er det ikke en kar du kan ha tiltro til på dette styret her? Forbaskede hjelpeløse gjeng, hele greiene! Alt er tilfeldig, er det? Altså, men hadde du sett Kjellen Bigseth i den glade situasjonen bak skuta inn på dette ordførerkontoret? Nja, da skulle du virkelig ha fått svung på det. Nå skal jeg vise deg hvor tilfeldig det er. Hvis du blir med her nå, skal du få se. Ja, så tar vi bare her, legger ut over Sunnmørslista, Kristelig Folkeparti, SV, hele drittet, sånn. Godt utover her, blander det godt, så var det god sype dette der. Sånn. Skal vi se. Her. Her, ja. Ser du det akkurat der, så har vi det. Her, ja. Her, ja. Sånn, ja, så er det bare å gå bort her, så er det... Der, ja, så er det bare... Der! Da... Åja! Dette var litt av Olsen, du! Det var pinere! Altså, hun har ikke hørt over før. Det var på Plattingdansen på Nordfjordeid i 74. Tok møydomme og hele skittet på meg. Ja, ja, hun får stemme om i. Hallo! Ja, da, det var faen, altså. Ja, ja. Ja, da. Se her. Ja. Altså, jeg effektiviserer litt grann det til egginnkjøpet på vei til jobb. Jeg handler faen ikke egg på butikkene. Det er gonger av priserne med 1000. Her er det selvplukk rett ifra bonden. Her skal de få se kvinnelig arbeidsplass. Hør dine forbannede kaklinger innpå her. Det er altså det slike kaklinger som en steik den som har fått våre hane her. Det er 6-8-9000 høne her, altså. Meget oppegående greier, altså. Hør! Om tre så hører han av Karl i hagen, ikke han vil begynne å kakle igjen. Det var en kvann som dreier han ut av sofaen og sette motor på henne og får bare rundt det på nede i Oslo bygda. Ja da, det var rykende ferske, det er gløde omtrent, altså.
for å heite det. Dette skal være hovedblodfartsordret til min arbeidsplass. Nei, for å salte det for å... Nei, faen, nå er jeg ut over hele helvete her! Så kommer jeg her nå, jeg skal nå arbeide i. Nå kom litt herifra. Hva er det du... Å flytte de til helvete herifra! Ja, hvor er sånn? Nei! Nei, vet du hva? Ja, ja. Jeg var nå egentlig begynte å se meg etter nye biler. Nå er det vel mer eller mindre bestemt. Alt til en ende, men pulser har jagu det to. Ja, ja. Til bussi. Hallo! Så, ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja, ja! Se her! Nei, det er bra fredelig. Se denne strandsonen her. Her er ikke et hus, ikke en hytte, ikke en båt, ingen... Bare hør fjellveggen svare. Hallo, ja! Hallo, ja! Der, ja. Meget oppegående. Altså, du vet, nede i Oslobygda og utføra, der er det tett i tett, vet du, som våre haglbyer borte gjennom, med hus og hytte og naust og båter og faen skal, vet du. Det er ikke nok med at du ser naboen, men du ser nøyaktig hvor grillmatet fer inn og hvor han fer ut igjen med. Nei, en må kunne pisse i sin egen haje og få ørlig til fred, altså. Det må jeg absolutt kunne tåre og påstå, altså. Vel, vel. La gå. Eneste skulle vært lov å bygge opp i siden her, det er fargekaie. Eneste godtekker er farge. Hallo, ja! Hei! Hører du hvor han svarer? Meget oppegående i naturen. Her skal vi renge oss inn under land. Kjengelig! Så fredelig og fint her! Her er ikke noe som plager! Nei, det er ikke... I helvete! Nå har jeg kommet hit med disse bærumsossene! Fare her! Og ødelegge for andre skal kose seg opp i fjørs! Helvetes folk! Ja, hvorfor heiter det ferring? Helvete! Ferring i propeller nå! Farber! Ja, ja. La gå. Da slipper jeg i hvert fall å dusje i kveld. Saltvatten er jævla bra, det er både for biholding og hele for potensialt. Ja, ja. Himmel og hav. Hallo! Ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja, se her! Nei, jeg forstår ikke til gnål om disse forbannede bensinprisene, altså. Jeg finner noe for en 200-lapp, i samme faen kan koste denne bensinen. Reit! Nei, hvor er steg å gå en lyspæra her? Finere det går en lyst... Ja, da må jeg ha med en nye pære, altså. Hallo, ja. Hva heter de lyspære? Om vi skal ha pølsemeny? Du ser meg jagger ut som en pølsemeny, du! Og så diskuterer vi kvinnfolk omtrent som leser aviser i motvind, altså. Er det dette styret her, det? Hva i faken det som ligger her, da, og ruller? Er det sånn her... Ser det sin hundelort som ligger her? Ja, ja, dine bakkaste der var meget oppegående. Det mår det. Ja, ja. Det var grunnig helt perfekt, det, altså. Det var grunnig svolt inn. Det passer fint med pilsen, altså. Se her, får jeg si øre litt i. Hva har du stekket og vært og vært? Hva faen, hvor er brunnen nå, da? Hva har jeg helt med det, altså? Utover hele for... Ja, ja, det er ikke verre sola kine. Forbannede stritt, altså. Du har gått bensintoret med på hele forbannede sturet, altså. Nei, takk i mitt hjem. Forbannede styr, altså. Nei, hvor er hei... Hva faen er tanklåket på dette her? Nei, faen, altså! Jeg fyller diesel, jeg gir faen opp i hele greia, altså. Ja, ja. Det er noe å gjøre billigere med det.
Rei-ti-ta-ti-tei-da-ra-ra-la-la-la-la. Hallo! Så, ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja, ja! Se her! Ja da, få gangen ut i himmel og reiden. Nei, hårde heite! Nei, faen, det er en bredd folie med vatt! Dette er når den låner vekk, altså, så skal det... Det ser ut som en døde fra! Altså, det er litt samme greiene her. Her ser du, her er det vår hotell. Nylig, nå er det gått kunken hele drittig. Borti en kjel har kun noen måser på taket. Blir vel asylmottak til hele drittig her, med tanke. Her bor snart ikke en kjel i hele bygningen. Og så er det noen år, så flytter han til Oslo-gryta. Der skal ulene si, pula si, kosa si. Helt helvetes liv nede i Oslo-gryta. Nei, takk. Østleninger og floge, det skal de jagge for å ha for meg. Og blonkis. Og så begynner de nå her å legge ned fergekaiene. Ja, da svelte streiket, men det skal du ha forbannet klart for deg. Og en fyr i Njørstad sentrum, det. Harry Moe, eller hva faen det var han hette. Han gikk litt grann imot henne. Da tok han og svelte streiket sin månedsvis. Det var kun auepling og bukseselene igjen på hele fyret. Har du stilt den bak et spett, så du kun øyringe vist på henne. Og det gjør jeg med. Det skal jeg de faen ikke redde for. Nei. Her ser de. Det er måsene som tar overalt her. Det er kun måser, det eneste talet som vekser det måsantallet, altså. Flaks må være at det ikke stammer rett. Nei, faen altså. Du vet, han Ivar Aasen med det. Han flyttet fra bygda, vet du, det er kanskje Norges mest største kjendis, det. Ivar Aasen, han flyttet fra bygda, rett ned til Oslo, for på Horehus og kjengte sin dritt av folie. Det pinet det flere hundre år siden, og slik blir det kanskje med meg også. Men nei da, nå nei du! Nei, det skal jeg bare si, altså. De kan sitte nede i Oslo-gryta, både han Soltenberg og han der, faen han heter han med hentesveis, både her og der. De kan bare sitte der nede og slå hauda ihop. Har ikke du vært for oss sunnmøringer, så har ikke du hatt en pinjestol å sitte på. Det skal du ha jævla klart for deg, altså. Nei, sunnmøringene der må vi ha. Hallo! Så, ja da, det var faen, altså. Ja, ja! Ja, ja! Se her! Da er Kjell Kjellen Byggseth på sin årlige pensjonisttur til Oslo bygda. I dag har jeg hatt med meg 60 pensjonister på Frognerbadet. Der er de lei ut i å padle i 5-6 timer. Jeg sa det til disse damene, pensjonistdamene med blått hår, at det ligger dere lenger ute i denne her klorsupa nå, så er det luta fisk til hele gjengen. Så drar dere på land, så nå er jeg plassert her nede i bussen, som en dreven bussjåfør. Så hei tjena lady, det gjelder både kara og kvinnfolk, altså. Jeg skal fucken ikke ha fulle buss i min med saus og piss og styr ned i setet. Der er det å trive på seg tjena lady, med samme du går inn i bussa. Sånn, ja, der, ser du? Sånn, så må du få jobbe litt. Og altså, en pisser ikke en gang han litt der i et kjør, og så kjører vi litt og litt og litt og litt og litt. Dette kan være et lite tips. Det er til disse her som driver og skal lage trikker og styr og stell i Oslo bygda med. Skal du sende folk på trikken i disse tunnelene, så blir de sittende faste der nede. Hvor i faen skal jeg gå på nå, da? Se, dette her blir meget oppegående, det nå. Så får du litt på stuss i der. Sånn, 1,5 liter. Ja, dette er helt fenomenalt. Så det som jeg egentlig ser utifra dette her nå, at jeg kunne faktisk peist på 2 liter. Så da har jeg nøyaktig, ja, da vet ni, ja, da har jeg nøyaktig en god halvandet to oppi 3 timer til jeg, før disse her må skiftes på. Og det ser du jækla godt, far. Ser du det? Omtrent som våre klippfisk side. Ser du? Da er vi altså her oppe på Karl Johan. Nå ser du valgboden i hjørnet her. Nå vil jeg gå min tur, sjekke valgflesket, se om det er et eller annet å dele ut, så jeg kan få et eller annet. For nå er jeg så svolte jeg kunne etter revet av en døde flodhest, altså. Så nå er det oppe i hjørnet å se hva disse ulike partier har å by på. Kom an, la gå opp. Se nå, Fabioso, hvor fin han er. Ja, men han har ikke like fin Bartse der. Nei, han har ikke det. Han skulle hatt seg Bart. Hatt seg sånn snårbrems. Han er omtrent som julepynt. Han har du tjent fram en gang i år, altså. Men det er jagger det nok, spør du meg, altså. Ja, ja. SV, det er litt sånn tog og trikk og styr og stelle. Det er mye tog og trikk. Ja, men trikk er helt ut. Det er fullstendig ut med trikk. Overhovedet
Hjelp! Det er ikke i Oslo. Ja, hvor du skal ha trikk på Sunnmøre, oppe i fjellsiden? Nei, nei, men det, vi snakker om Oslo. Ja, men alt dreier ikke seg om Oslo. Nei, men her er det kommunevalg. Er det det? Ja, ja, valg meg her og valg meg der, jeg vet da. Altså, østlendinger floge, og du får toppene med blunkis, det er noe av det verste du kan få. Vel, vel, nå begynner du... Nei, hårde heite klokka begynner... Nei, faen, har jeg glemt pensjonisterne og tjener lady, de sitter stappende fulle. Nei, faen, altså. Hallo? Så, ja, da, det var... Faen, altså. Ja, ja! Ja, ja! Se her! Ja da, likestilling og likestilling, fru Brom, altså. Her er hun nede i kiosken, sykmelde på tredje måned, og her skal det komme 16 busslasser med japanesere, vet du. Og da må man svele ombord her. Faen, nå begynner vi å få dårlig tid her. Vi må ha mye egnet til å styre her. Og det var jævlig, det gikk jævlig. Ja, men hiver ned i hele dritt i her, sånn. Så er det om å gjøre og begynne å prøve å få ut verste klokk. Og så er jeg nødt til friluft. Jeg er nødt til å tåle lite grann i kjø. Likestilling med her og likestilling med der. Kanskje kvinnfolk på kjøen, men mannfolk som fører. Næja, begynner å bli meget rød. Jeg mangler lite grann i natron. Men, det får laget opp. Så japsa, jeg vet noe faen ikke hva natron er. Nei, faen ikke ut klumpen jeg, ass. Jeg tror vi må til med stor visp jeg, ass. Altså, når de har dårlige tider, så må han ty til det sånn her. Ja, han slo etter det, du. Helvete, hvordan skal møtes. Du begynner å kjorte våt deg nå til hele dritt i. Ja, greit. Der, se nå hvor fint han. Ja, dette er helt perfekte. Se her nå er klumpene begynt å... Jeg fikk ikke ut verste skala, så vet du faen jeg. Jeg tror vi begynner. Tror jeg bare slene. Tror jeg bare slene ta i. Nei, men for helvete faen! Hva er det slags motor ditt faenskap jeg har den ute? Ingen øyne alt her. Ser ikke steikestøv. Helvete seg ikke båt faenskapet da. Jeg blender deg nå. Nei, pina det, altså! Ut og... Ja, ja, så... Det er ikke mange liter igjen på dette styret, men du ser her, ja, ja. Japsen er såpass små, det er at det er tre mann på ei svele, det. Så dette blir meget, det er bare å få ned og begynne å steke opp. Hallo! Så, ja da, det var... Faen, altså! Ja, ja! Ja, ja, her hender det drette seg fra gar og grunn. I fjordveisystemet har vi ført inn visse sparetiltak. Du kan gjerne kalle det et slags miljøtips. Det går som følger. Her ser du. Her er det fjernet alt som heter papir og andre styr å torke seg med. Der kommer billettet, så alle får på fergen i bildet. Alle får en sånn billett når de kommer ombord, og jeg gir deg beskjed. Ta vare på billettet i tilfelle de må dritte. Da går det som følger. Du sitter på dass, og jeg kjetter fullt og tømt rydde alt ihop. Så tar du fram kvitteringen. Ja. Du legger inn i først ei vende. Sånn. Så legger du inn i to. Der. Så river de ta et ørlite hjørne på dine her. Sånn. Dine der. Dine der er jævla viktig, altså. Den legger vi til side, sånn. Bretta ut igjen kvitteringen, ja. Du ser her, det kom til sånn snerte litt hål i. Da, og vår Herre gitt oss to pedaler, ser de. Ikke en finger som er like lunge dine slaure. Men det er en som er litt lengre enn deg inne. I dine stygge finger. Da treder dine på her. Ta gjerne blekksida inn, da, så det er stabil og enga til revinne på de. Sånn. Så treder de inn på stygge finger dine der. Og så er det bak, og så graver rent. Ja, det grever. Ja, det er brutalt, men livet er ofte det. Så grever de rent her. Så du om jeg nå får fram igjen handa, så du om jeg gjør å få handa inn under kvitteringen, ja, og drage rent helt inn med beina. Bare sånn her. Slik. Nå er her forholdsvis rent. Men kjellen la til side seg litt av flis her, de ser inne her. Til de spissende på den, så gjør de rent opp under naglet med den. Helt til slutt. Sånn. Dette her har vært noe for inn i Soltenbergen, eller kan jeg tanke rådlogien i Oslobygda. Innenfor dette her på Stortinget, ta vekk dassrullene, gi deg noen kvitteringer, så blir det
meget miljøtips. Og så rusker de med dere kvitteringene til slutt, i tilfelle sjekker billetten. La gå! Her er vi sent ute allerede. Faen, nå hviler han jo nå. Hallo! Så, ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja, ja! Se her! Ja, her ser du. Her kniper de seg fast opp i fjellsiden igjen. Helsikes plastutstyr. Her kommer fonja hvert år. Skye gardstune på sjø med fjøs og kyr og hele forbanna strit. De ligger og dubber midtfjords her. Kjør og bygge opp igjen. Gå sommer i møte med smil om munnen. Og sett, vet du, de er så plaga med rovdyr oppe til styret her. Her er gaupe, her er rev, her er ja, havørn, hele hakkespett, ikke minst hakkespett, så hakker øynene ut av alt faen som kryper og går oppi siden her. Det er ikke ei krone fra Stoltenberg-regjeringa til å få redda geitinga til å styre her, nei da. Så her er det bare å få geitinga og sauinga inn på kjøkkengulvet, inn i kjøkkenskap, opp i kjøkken, inn i kjøleskapet, opp under sengen, opp under dyna, alt faen du kan tenke deg, for å holde rovdyr kjeft i hunda. Og det syns de er meget lite tilfredsstillende. Men la gå! Du er nødt til å holde noe lite grann, det slakkere færen opp under her da, det er 101 ute altså. Vet du, kan ikke spørre en same hvor mye reinsdyr han er, vet du. Det er samme som spørre hvor mye penger han er, vet du. Men spør du noe hvor mye han er mistet rovdyr, da er det tusenvis, vet du. Ja, ja, så... Nei, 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 nei! Hund i fer... Kan ikke du passe på denne forbannede hunden din, da? Ikke så mye å styre med her. Ja, ja, vi er nødt til bare å gå med. La det skje nå, da, for helvete, altså. Det hadde vært verre hvis det var kjæringa for å si det sånn. Ha en strålende dag. La gå! Ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja da! Se her! Tepp oss i lite grann det sånn her busskjøring ved attåt fergegreiene. Det er sånn hyggelig greier som var stida. Steik hvor det regner altså! Det renger til himmelen! Jeg forstår ikke disse strømprisene, altså. Nå fyller de magasinene, og så er det helt sikkert sånn her strømregning. Siste strømregningen jeg fikk, hun var altså så stor at postmannen fikk ikke den ned i postkassa. Kom i postoppkrav hele drittig. Nei, takk i mitt. Og så er det vinterstida. Det er så gnalle kaldt, altså. Det er så gnalle. Det var altså så kaldt nå i vinter. Jeg tror han var oppe under, ja. Det var en morgen nede i sentrum. Han var oppe i 30-40 minusgrader. Det var så gnalle kaldt, og da kommer jeg i presset her i Lensbruk. Lite grann fukt inne. Stig ut av bussen, da var det så kaldt at hun brotna på knærne på meg og bare hang så filje rundt der. Nei, takk i mitt hjem. Var ikke nok med det? Så sier han her, kommer Fjord1-sjefen dundrende og sier til meg at ja, du er nødt til å dra dem fram på Folstadalen og hente 9 skoleungdommer som nødde nedover til sentrum på Sømjink. Jeg heiv min buss i kjøre fram gjennom, og er det 30 minus nede i Ørsta sentrum, så er det 50 fram i Nya Dalen. Jeg syste meg fram der, kommer fram åt der og syns de ser disse her ungdommene sted bort med en sånn autovern-greie der. Tenk, det var en jævla løye måte der stod liksom sånn sitte her. Tenk, det var løye, ja da. Da har kapteinen en litt rødhåret snorvått, vet du. Da har han funnet ut at ja, nå tar vi å kjede oss. Nå tar vi å sleike snøvitt og glide kanti her, eller ta autovernet. Og ble naturligvis hengende fast med hele tunga og gana og hele dritet der. Og disse 8 hinidiotene der prøvde nå på det samme. Så der hang 9 stykker faste der. Jeg visste nå faen ikke hva jeg skulle gjøre. Det er ikke varme vatten, det står ikke støv ombord inne i bussen. Vet du hva det enda med? Selveste Kjell en Bigseth opp på autovernet, balanserende bort gjennom mens de pisser deg ta. Vel, vel, la gå. Sola skiner. Hallo! Så, ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja, se her! Altså, ja, her ser jeg, nå legger jeg ned her, nå bygger jeg ned. Her skal det lages tunnel.
hva i faen de skal ta bildet av Japsangen når det er tunnel alltid til styret? Har de tatt tunnel? Det er nede i hjørnet, vet du det, og du sitter hele veien og utligner, vet du, tror jeg, popper sin øyringe. Og når du kommer ned i båten, det er så skal jeg rivne på midten der. Helvetes greier, altså. Nei, takk i mitt det. Har de sett disse Japsangen? Kommer her, busslast på busslast da, og roter. Og til bildet, vet du, en helvetes draging der, vet du. Helt til de kommer til doket. For bader seg gratis på offentlige toaletter i Norge da, nei, hele dagen. Koser seg, da klipper de tåneglet til hele greien opp hjørnet. Inn på disse fargedasja. Og helt til slutt så tapper de opp i utslagsvasken. Stuper de oppi og ligger som i ryggen et par timer der. Spor en fyr her for å si deg. Hva faen er det etter disse japsene som de renger på det? Ja, rå fisk, sa han. Noe smushy, eller hva faen han kalte det? Smushy, ja. Så her var... De etter nøyaktig det samme som Stormåse, sa han. Ja vel, her var det samme avføring som Stormåse med, da, sa jeg. Tror jeg så du kolver ut av kvitmalingsbanen, bare letter på fiseringen. Hæ? Nei, jeg skal passe seg for Stormåse. For han kan svelge deg på ett jaff, så han har ikke det vært for disse forbanna kameralinsene her rundt her, da. Nei, fått to her og meldt et melkveitkleppa, eller hva i faen. Fått de hit nå. Forresten, sprekker dame, flere 80 år, hun. Gjort comeback i politikken, sittende på der. Nei, meget. Skal du få sett her? Skal du bygge tunnel og jernbaneskinn opp i fjellsiden her da? Nei, takk og pris. God jul. Hei.